Jeg var bare 21 år når det skjedde, og jeg skjønte ikke hva det var. Jeg skjønte at det var noe alvorlig, og jeg visste jo ikke hva dette handlet om, og hva slag var på det tidspunktet. Det var rett etter frokost, og jeg satt på datamaskinen når han kom for å si ha det. Da så jeg med en gang at noe var galt, han var skjev i ansiktet, og kom bare pip ut når han prøvde å snakke til meg. Heldigvis tenkte jeg at her er det noe som skjer, som er alvorlig. Jeg fikk et enormt adrenalinkick og litt sånn panikk nesten der og da, som gjorde at jeg i hvert fall agerte da, og gjorde noe. Så jeg ringte 113.